De tre nominerte i rockekategorien er presentert. Dette var en virkelig kraftkonflutt. Der løste den seg opp. Delillos! Hei. Så hei, gratulerer. Gratulerer. God dag. Ja, tusen takk. Vi har også et godt forhold til rockeklubben Garage i Bergen, men vi får nøye oss med å dele denne prisen i hvert fall med vokalist Kyrre Fritzner i Ramblins, som ikke fikk noe der i stad. Han skal få lov å ta på denne, og så... Min far har laget to fine tekster på den platen, og... Men først og fremst så må jeg kanskje takke juryen. Fornuftig.